Men det som for å komme tilbake til det med rusmidler, ikke sant? Du har vinen som kommer inn til antikke Grekenland, og da har du jo mange ulike skrifter og beretninger som forteller at de også muligens hadde noen hallusogene sopper og litt sånn som de blandet i vinen. Men det som også veldig tydelig var at det var veldig sterk kultur for når man gjorde det. Disse soppene og alt det der, det skulle bare skje inne i templene. Så det var ikke noe sånn fri flyt. Hvor mye vet vi om det sånn helt sikkert da? Altså, det sånn 80% sikkert. Eller, 80% sikkert? Altså veldig mye kommer jo fra sånne romerske forfattere som har fått fra tidligere. For eksempel Epikur har vi jo mesteparten av det vi vet om Epikur kommer jo fra Lucretius, som annen generasjons elev av Epikur eller noe sånt. Men for eksempel da, for et sted hvor vi får en veldig god direktberetning om ruskultur i Grekenland jo Platon, drikkelaget, eller symposium som det heter på gresk. Og da, for det første, drikkelaget, altså de har et eget ord for det. Det forteller at dette her veldig dette her altså det mye mer enn vane. Dette her dette seremonielt nesten. De møtes og skal drikke sammen. Når de møtes og skal drikke sammen, så det noen damer som går rundt naken og spiller på fløyter og litt sånn forskjellig. Det greit nok, men de sitter med og spiser druer og litt småmat, og de drikker. Og det noen ting man kan lære av det stykket til Platon. For det første, at drikkelaget, det veldig ordensstyrt. De møtes der, de skal ikke dra noe annet sted. Det ikke dagsfylla. De skal være i det rommet og drikke sammen. Men så ender det jo opp med, eller det begynner med, vel med at de avbryter drikkelaget litt. De vil heller en filosofisk diskusjon. Ja. Men tar de pausedrikkinga da, eller fortsetter den parallelt? Altså det litt uklart, men jeg tror de har begynt å drikke litt, men så bestemmer de seg for å ta det rolig. Jeg tror ikke det mulig, altså. Når det først i gang, så man i gang. Altså. Det jo, det mulig, og jeg, ut fra min egen oppvekst, jeg kjenner det veldig godt igjen. Hvordan da? At det en bestemmelse. Nei, altså til syvende og sist så det mennesker vi elsker. Alkoholen jo bare litt sånn olje til samtalen, ikke sant? Du må ikke... på det tidspunktet det har blitt slik at du må ha det, eller noe sånt, så alt ødelagt. Det her sånn hvor man sammenligner det norske alkoholkonsumet med middelhavsk alkoholkonsum, at man snakker om at de tar det alltid en enhet eller to til maten, og så der begrenser de seg, mens i Norge så tar det alltid helt av. Det liksom den biten der? Det jo litt den norske ånden. Da. Du har jo dette berserk-begrepet fra norrøne tider, som ble brukt i krigføring. Var ikke det soppe... Jo, noen mener at de fremprovoserte berserkheten, for å bruke det uttrykket, med sopp, med amanita, denne fluesoppen og litt sånn. Men uansett da, fenomenet da, at du går i krig og du går berserk. Det litt det samme som drikkekulturen de hadde, hvor de skulle drikke så mye de kunne. For eksempel julaften, de feiret ikke, de drakk jol. Men det jo den balansegangen der, for alle som har drukket alkohol vet jo at hvis du kommer over en viss terskel og som kriger også, så greier du ikke å stå på beina til slutt. Så det jo en sånn sweet spot der hvor du både kan være mest mulig gæren, drepe, være fysisk stabil. Og så har du, men i symposium da, så det sånn, nei, vi avbryter drikkelaget litt, og så la oss diskutere hva Eros Og det finnes en veldig fin innspilling av det drikkelaget, som jeg vil anbefale at du kan lytte til. Innspilling? Ja, det finnes et norsk radioteater av symposium. Veldig morsomt å lytte til. Det det beste, mye bedre enn å lese det. Da hører du det som en dialog. Hvor de driver og legger frem sine synspunkter på hva Eros for noe, eller det vi kaller kjærlighet. Og så venter de på Sokrates, han kommer aldri. Og han ene sa, nei, men jeg så Sokrates på utsiden, han bare sto med sine egne tanker, slik han pleier å stå, vet du. Du vet, han superstjerne nummer 1 i Aten. Nesten alle bystene man finner igjen fra Aten jo av filosofer.